I hverdagen så bruker vi mange ord og uttrykk, men visste du at mange av dem egentlig kommer fra sjøen og fra livet på sjøen? Et litt mer dannet uttrykk for rumpe er hekken. Men visste du at hekken egentlig er bakpartiet på en båt? De fleste av oss vet nok hva det vil si å slå lens i hverdagstalen. Men det er kanskje ikke alle som vet hva ordet lens egentlig kommer fra. Å lense på sjøen, det betyr å seile med vinden. Og det sier seg selv, når du skal tisse, så er det en dårlig idé å tisse mot vinden. For da får du alt blåst tilbake på deg.